Tusen takk for det, kjære fylkesting. Nå har vi hørt fylkesmusikerne som har spilt Smoking Shisha at Al Manara Square. Hvis noen som lurer på hva det er, for noen som ikke vet det fra før, da, så er Shisha vannpipe. Det her var et bestillingsverk som ble skrevet til Vrimmel i 2015. Og det heter Behind the Wall av Daniel Herskedalen. Og vannpipe, det er noe som hører med til den gode samtalen når man diskuterer politikk, spise eller spille et slag backgammon. Og Al Manara Square, det er Ramallah sitt naturlige møtepunkt. Der er Ramallah sin puls, monumenter og et yrende liv som pågår. Det kan jeg underskrive på, for jeg har vært i Ramallah da. Denne satsen er bygd på den arabiske skalaen Saba, med den karakteristiske kvarton på andre trinn og forminska fjerde trinn. Det har den Øystein Magnus Eide fortalt meg, som da er seksjonsleder for kunst og kultur. Så igjen, en applaus til fylkesmusikerne. Da skal vi konstituere Trøndelag fylkesting for valgperioden 2019-2023. Det innkalte konstituerende fylkestinget brev av 25. september 2019. Er det noen som har noe til innkallinga? Det er det ikke, og den anses som godkjent og lovlig innkalt. Det er meldt fire forfall. Det er Lilian Hatling fra Senterpartiet. Der møter varamedlem Ola Heggem. Og det er jo litt artig, synes jeg, da, som Ola har vært mangeårig ordfører i Rindalen. Og nå er Rindalen en del av Trøndelag. Jan Grønningen fra Høyre har forfall. Der møter Isabella Wang. Guro Angell Gimse fra Høyre har forfall. Der møter Amund Lind. Bjørn Salvesen fra SV har forfall, og der møter Siv Furunes. Da blir det opprop. Arbeiderpartiet, May-Britt Lagesen, Terje Sørvik, Hanne Mo Bjørnbett, Per Olav Skurdal Hopse, Gunn Elin Høgli, Kristian Torve, Ina Helen Kollerud Pedersen, Vebjørn Gorseth, Ellen Haugen Bergstrøning, Knut Ring, Bente Estil, Pål Sture Nilsen, Marit Bjerkås, Bjørn Iversen, Ann Inge Leitrø, Stig Klomsten, Kristin Strandheim. Senterpartiet, Thomas Iver Hallem, Gunn Iversen Stokke, Ada Johanna Arnstad, Rasmus Kordolt, Randi Dille, Øyvind Aren Halvik Bentås, Guri Heggem, Steinar Aspli, Ida Stuberg, Hallgeir Grøntveit, Kari Anita Furunes, Ola Husa Risan, Ola Heggem. Høyre, Pål Sætre Eiden, Henrik Kjerulf, Ingvild Dalsegg, Amund Lein, August Grøntveit, Anna Konstanse Almli, Lars Tvete, Siri Holm Lønseth, Isabella Wang. Fremskrittspartiet, Lill Harriet Sandøyne, Tormod Overland, Terje Settenøy. Miljøpartiet, Tommy Reinås, Gjertrud Berg, Norunn Krokeide, Jan Bøyer Vindheim. SV, Rakel Skårsløte Trondal, Torge Strøm, Åsa Kjerstine Kjølberg Moen, Siv Furunes. Rødt, Hege Ba Nyholt, Hallgeir Oppdal, Estela Andretta. Venstre, Tove Vinsen, Anna Cecilie Holm. Pensjonistpartiet, Svein Otto Nilsen, Kirsti Hamre Nilsen. Kristelig Folkeparti, Karin Kirsti Bjørkhaug. Da er det lovlige minsteantall til stede, og da er fylkestinget lovlig satt. Så er det noen praktiske opplysninger. De representantene som ikke allerede har blitt tatt bilde av i dag, bes gå innom møterom Trondheim Midt i møteromsgangen bortenfor fylkesutvalgssalen for å bli fotografert mellom eller etter saksbehandling. Så vil det bli utdeling av iPad i møterom Klebersten utenfor fylkestingssalen. Det foregår utdeling av iPad. De som skal det her kan gå innom der for å få utdelt brett og hjelp til oppsett. Og så er det, men det er senere i dag da, så skal det være gruppebilde og mottagelse av Erkebispegården, og det skal møte ved inngangen til museet. Det må vi sikkert gjenta da, som en praktisk beskjed vil jeg tro.
Etter fotografering så skal fylkestinget samles inn i Erkebispegården. Ellers, hvis det er noen som lurer på noe, så ta kontakt med sekretariatet. De kan gjenkjennes ved at de har svarte bånd til nøkkelkortene. Og at de ser veldig hjelpsomme ut. Så er det noen som har noen innvendinger til den saklista som er framlagt? Det er det ikke, da kjører vi etter oppsatt sakliste. Da er det... Nå skal jeg sette meg. Da er det sak 79, som da er valgoppgjør for Trøndelag. Er det noen som ønsker ordet i saken? Det er det ikke. Er det noen som ønsker å stemme imot fylkesvalgstyrets innstilling? Da er valgoppgjøret for 2019 godkjent. Så har vi kommet til sak 80. Det er søknad om permisjon fra verv som fylkestingsrepresentant Guro Angell Gimse. Pål Sæther Eiden, vær så god. Ja, ordfører, da foreslår vi Isabella Wang i Gimse sitt fravær. Takk. Er det noen som ønsker å stemme imot det fremlagte forslaget fra Pål Sæther Eiden? Det er en stemme vedtatt. Så er det sak 81, politisk organisering i Trøndelag, fylkeskommune valgperioden 2019-2023. Noen som ønsker ordet? Per Olav Skurdal Hopse, vær så god. Det blir vel ingen store overraskelser her, fylkesordfører. Vi, i rådmannens innstilling så står det jo ingenting annet enn teksten. Det mangler noen tall og noen ord. Sånn at innstillingen er fra oss at fylkestinget vedtar følgende styringsform, formannskapsmodell. Til fylkesutvalget velges det 15 faste medlemmer. Til kontrollutvalget velges det 5 faste medlemmer. Til fylkesvalgstyret velges det 10 faste medlemmer. Og så til oss som har suttet og diskutert administrasjonsutvalg og medlemmer der det siste, der skal det velges 7 faste medlemmer, ikke 5. Til hovedutvalgene så opprettes følgende hovedutvalg. Hovedutvalg for utdanning med 10 faste medlemmer. Hovedutvalg for næring med 11 faste medlemmer. Hovedutvalg for kultur med 11 faste medlemmer. Hovedutvalg for transport med 11 faste medlemmer. Hovedutvalg for vei med 11 faste medlemmer. Da er det foreslått. Er det andre som ønsker ordet i din saken? Det er det ikke. Er det noen som ønsker å stemme imot det fremlagte forslaget? Det er også en stemme vedtatt. Så har vi kommet til sak 82, valg av fylkesutvalg for perioden 2019-2023. Er det noen som ønsker ordet i saken? Per Olav Skurdal Hopsø. Takk for det, fylkesordfører. Det er inngått avtale om avtalevalg på valg av fylkesutvalg. Så er det jo også sånn i denne nye kommuneloven at man må innhente samtykke til alle som skal velges. Det er innhentet samtykke, i hvert fall sånn som jeg har fått det fra alle gruppeledere, så er det innhentet samtykke fra alle. Og det kan jeg opplyse fylkestinget om og ordføreren om at det er det på alle andre valg også utover dagen. Jeg tror også fylkesordføreren nå har svart ja på den mailen. Til fylkesutvalget så er avtalevalget følgende. Av de 15 medlemmene så er Tore O. Sandvik Arbeiderpartiet, Maj-Britt Lagesen Arbeiderpartiet, Terje Sørvik Arbeiderpartiet, Hannemo Bjørnbøtt Arbeiderpartiet, Per Olav Skurdal Hopse Arbeiderpartiet, Thomas Iver Hallem Senterpartiet, Ada Arnstad Senterpartiet, Halger Grøntvedt Senterpartiet, Kari Anita Furunes Senterpartiet, Henrik Kjærulf Høyre, Pål Sæther Eiden Høyre, Lill Harriet Sandaune FRP, Tommy Reinås Miljøpartiet De Grønne, Rakel Skårslutte Trondal SV og Tove Eivindsen Venstre. Så fylkesordfører, har du innstillingen foran deg? Usikker på om jeg trenger å gå gjennom absolutt alle, hvis ikke det her er sendt ut?
I og med at det et avtalevalg, så regner jeg med at dette godt omforent i alle grupperingene, så man vet hvem som får. For hvis jeg skal stå og si på alle avtalevalg, alle varer, så blir vi... Ja. Fylkesordføreren kan referere dem for streamingens skyld. Ja, men da forslaget fremme. Forslaget fremme. Da fylkesutvalget som Per Olav Skurdal Hopsø nevnte, bortsett fra at han sa Pål Sætreiden og Henrik Kjølv i feil rekkefølge. Så det vara for medlem 1-5 Karin Bjørkøg, KrF, Gunn Ellen Høgli, Arbeiderpartiet, Kristian Torve, Arbeiderpartiet, Ina Kollerud Pedersen, Arbeiderpartiet, Vemund Gorseth, Arbeiderpartiet, Ellen Haugen Bergstrønding, Arbeiderpartiet, Knut Ring, Arbeiderpartiet. Vara for medlem 69, Steinar Askli, Senterpartiet, Gunn Iversen Stokke, Senterpartiet, Rasmus Skålholt, Senterpartiet, Randi Dille, Senterpartiet, Øyvind Mentås, Senterpartiet, Guri Heggem, Senterpartiet. Vara for medlem 10-12 og 15, Svein Otto Nilsen, Pensionistpartiet, Ingvild Dalsegg, Høyre, Tormod Overland, Fremskrittspartiet, August Grøntvedt, Høyre, Kirsti Hamre Nilsen, Pensionistpartiet og Terje Setnøy, Fremskrittspartiet. Vara for medlem 13, Gjertrud Berg, Miljøpartiet, Hallgeir Oppdal, Rødt og Norun Krokeide, Miljøpartiet. Vara for medlem 14, Torgeir Strøm, SV, Åsa Kjølberg Moen, SV, Bjørn Salvesen, SV. Da det fremlagte forslaget til avtalevalg kommer bordet. Det noen som ønsker ordet i saken? Det noen som ønsker å stemme imot forslaget til fylkesutvalg? Det enstemmig vedtatt. Da har vi kommet til sak 83, valg av fylkesordfører og fylkesvaraordfører for perioden 2019-2023. Per Olav Skurdal Hopsø, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Jeg fremmer forslag på Tore O. Sandvik som fylkesordfører. Da det Steinar Aspli og deretter Henrik Kjærulf. Ja, fylkesordfører. Jeg fremmer forslag på Tomme Siver Hallheim som fylkesvaraordfører. Henrik Kjærulf, vær så god. Ja, takk for det, ordfører. På vegne av Høyre, FRP, Venstre og Pensionistpartiet så fremmer vi forslag på Pål Sætreiden som fylkesordfører og Lill Harriet Sandøyne som fylkesvaraordfører. Takk. Takk. Da voteringsorden klar. Da blir det vel skriftlig valg, da, fylkesmann. Fylkesmann nikker. Da foretar vi alternativ votering. Da må vi bare finne stemmesedlene våre. Da det sånn at den som stemmer på Tore O. Sandvik som fylkesordfører viser stemmetegn. Det skulle være 40 stemmer. Får du til stem? Får du til stem? 40. 43? Ja, 43. Ja. Da, for protokollen må det bli rett, så det da den som stemmer på Pål Sætreiden viser stemmetegn. To, tre, fire, fem, seks, sju, 16. Ja, det stemmer. Da stemmer tallene. Da Tore Sandvik valgt som fylkesordfører med 43 stemmer. Pål Sætreiden fikk 16. Så det valg av fylkesvaraordfører. Da det din som stemmer på Thomas Ivar Hallheim viser stemmetegn. Det skal vel også være 43. 43. Den som stemmer på Lill Harriet Sandøyne viser stemmetegn. Det 16. Da Thomas Iver Hallheim valgt med 43 stemmer. Lill Harriet Sandøyne fikk 16 stemmer.
Ja, da skulle vi ta oss bilde. Ja, men det tar vi etterpå. Vi tar det, det skal straks være en pause, så da får vi tatt det. Vi skal ikke ta noe selfie, nei. Da er det valg av kontrollutvalg for perioden 2019-2023. Per Olav Skurdal Hopsøy, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Her er det også avtalevalg. Kontrollutvalgets fem faste medlemmer. Jan Grønningen, leder. Stig Klomsten, nestleder. Hege Norheim Viken, som medlem fra Senterpartiet. Silje Sjøvold, Høyre, medlem. Og Per Valseth, Pensjonistpartiet, som medlem. Så kan fylkesordføreren referere vara. Med det så er forslaget fremlagt. Forslaget er fremmet, og som vara for medlem 1-4 er det Espen Håvard Haugan fra Høyre, Vigdis Skei Vårum fra Høyre og Linn Beate Skogholt fra Høyre. Vara for medlem 2, Arnfinn Brekkan, Arbeiderpartiet, Signe Sem fra Arbeiderpartiet. Vara for medlem 3, Kristian Martin Fremstad, Senterpartiet, Marit Voll fra Senterpartiet. Vara for medlem 5, Jan Inge Hov fra Pensjonistpartiet. Er det andre som ønsker ord i saken? Er det noen som ønsker å stemme imot forslaget? Det er enstemmig vedtatt. Da er det valg av valgutvalg. Det som før het nemnd, men nå skal alt het utvalg, så det er da valg av valgutvalg. Per Olav Skurdal Hopsøy, vær så god. Takk igjen, fylkesordfører. Der er det et valgutvalg bestående av 11 medlemmer med følgende: Per Olav Skurdal Hopsøy, Arbeiderpartiet, Maj-Britt Lagesen, Arbeiderpartiet, Tommy Reinås, Miljøpartiet, Steinar Aspli, Senterpartiet, Rakel Skårslette, Trondal, SV, Karin Bjørkhaug, KrF, Pål Sætre Eiden, Høyre, Lill Harriet Sandaune, FrP, Tove Eivindsen, Venstre, Svein Otto Nilsen, Pensjonistpartiet og Hege Bae Nyholt, Rødt, med personlige vara. Med det forslaget fremmet. Der er det også en innstilling på leder, men det er jo et separat valg. Er det et separat valg på leder? Da er det sånn at forslaget er fremmet, og der, du leste ikke personlige varer der, eller? Da gjør fylkesordføreren det. Personlige varer for Per Olav Skurdal Hopsøy, Terje Sørvik, for Maj-Britt Lagesen, Hanne Mobjørnbeth, for Tommy Reinås, Gjertrud Berg, for Steinar Aspli, Ada Arnstad, for Rakel Skårslette, Trondal, Torgeir Strøm, for Karin Bjørkhaug, Ingrid Marie Hildrum, for Pål Sætre Eiden, Henrik Kjærulf, for Lill Harriet Sandaune, Tormod Overland, for Tove Eivindsen, Anna C. Holm, for Svein Otto Nilsen, Kirsti Amre Nilsen, for Hege Bae Nyholt, Hallgeir Oppdal. Er det noen som ønsker ordet? Er det noen som ønsker å stemme imot det forslaget? Da tar vi ikke leder opp til votering nå. Det er enstemmig. Så er det forslag på Per Olav Skurdal Hopsøy som leder. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Det er enstemmig vedtatt. Da er det bitt om en pause. Hvor lang pause? 20 minutter pause. Det betyr altså at når den lange viseren peker på 10, så skal vi være tilbake. Men det står ikke noen nestleder på mitt liste. Jo, der står det Steinar Øfli som nestleder. Sorry, vent. Er det noen som ønsker å stemme imot Steinar Øfli som nestleder? Da er det pusset frem til den lange visen støppet i. Møte i valgutvalget i fylkesutvalgssalen, er det? Valgutvalget møtes i fylkesutvalgssalen.
Hvis vi venter på å få dokumentene om klubb, så skal jeg bare si at fylkesvalgstyret skal møtes på møterom kvarts umiddelbart etter fylkestinget I dag. Det også til fylkesvalgstyret. Da skal det være utsendt på e-post, og det ligger I Fluix for den som har det. Kan vi begynne, Hopse? Da har vi kommet til valg av hovedutvalg. Og der kommer vi til å... Det avtalevalg på medlemmer av utvalgene, og så det særskilt votering på leder og nestleder. Hopse, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Nå valgutvalgets innstilling sendt ut. Det som jeg sagt tidligere, hentet en samtykke fra både alle som står som medlem og varamedlem fra de ulike partiene, så det viktig å opplyse om at her har gruppelederne gjort en stor jobb for å få det her til å gå opp. Både, ja, minst av alt, kjønnsbalansemessig. Og jeg vil understreke det at det her har vi gjort og mener at det så langt vi greier å gjøre det vi får til når det gjelder kjønnsbalansen for de utvalgene. Det vel tre utvalg som ikke er bekjent som ikke oppfyller 40%, men det det vi greier å få til. Hovedutvalg for kultur. Der foreslår vi Maj-Britt Lagesen fra Arbeiderpartiet, Ellen Haugen Bergstrøning, Arbeiderpartiet, Knut Ring, Arbeiderpartiet, Ada Arnstad, Senterpartiet, Ola Husa Risan, Senterpartiet, Lilian Hatling, Senterpartiet, Åse Kjølberg Moen, SV, Svein Otto Nilsen, Pensionistpartiet, Ingvild Dalsegg, Høyre, Jan Boje Winne, Miljøpartiet De Grønne og Anna Almli fra Høyre. Med vara. Skal jeg ta alle utvalgene, fylkesordfører? Ja. Så det hovedutvalg for, eller jeg kan jo ramse opp vara også da, så slipper fylkesføreren å gjøre det etterpå. Det vara for medlem 1-3, Ståle Våg, Hanne Torve, Ove Sem, Camilla Hansen, Skjelstad og undertegnede. Per-Olof Skurdal Hopse for varamedlem 4-6, Lars Peder Hammerstad, Eline Stene, Knut Arne Strømøy, Magnus Delbekk og Kari Åker, det var altså for Senterpartiets medlemmer. Vara for medlem 7, SV sine medlemmer, Ellen Samuelsen, Mohamed Jaja og Siv Furenes. Vara for medlem 9 og 11, Høyre sine medlemmer, Therese Eidsønne, Kjetil Luttene, Kristianne Bøk Larsen og Amund Lein. Vara for medlem 8, altså Pensionistpartiets medlemmer, Elisabeth Berg Moan, Bjarne Kråkvik og Arne Samskott. Vara for medlem 10, Miljøpartiet sitt medlem, Marita Gustad, Ronny Angel Løvstad og Hanne Ferhagen. Så det hovedutvalg for næring. Der foreslås Terje Sørvik fra Arbeiderpartiet, Gunn Elin Høgle Arbeiderpartiet, Marit Bjerkås Arbeiderpartiet, Randi Dille Senterpartiet, Guri Heggem Senterpartiet, Torgeir Strøm SV, Terje Søttene I Fremskrittspartiet, Anne Holm Venstre, Guro Angel Imse Høyre, men der har det jo kommet inn da en vara sånn som vi har... foreslått. Tommy Reinås Miljøpartiet, Steia Andretta Rødt. Vara for Arbeiderpartiets medlemmer Ismail Elmi, Tone Våg, Lars Johansson Witsø, Signe Sem og Per Olav Skurdal Hopse. Vara for Senterpartiets medlemmer Steinar Bakk, Jorid Olav Jaktøyen, Jarle Martin Gundesen og Dothea Elverum. Vara for SVs medlemmer Mohamed Jaja, Ellen Samuelsen, Oda Mali Kise Hjertstrøm. Vara for Miljøpartiets medlemmer Yngve Rosenvinge, Hanne Ferhagen, Ronny Angel Løvstad. Vara for Høyres medlemmer Daniel Lyngstad Frenstad, Isabella Wang, Therese Eidsø. Vara for Rødts medlem Stian Skarstad, Resindre Rønning, Hanne-Lise Fassing. Vara for FRP's medlemmer Tom Skare, Gunnar Skingsås, Janne Ørstad Larsen. Vara for Venstres medlemmer Torger Randa, Knut Øye Brandsås, Ingrid Gauslå Hårstad.
Det var hovedutvalg for næring, så hovedutvalg for transport. Der foreslås Karin Bjørkhaug, KrF, Kristian Torve, Arbeiderpartiet, Ina Kollerud Pedersen, Arbeiderpartiet, Kristin Strandheim, Arbeiderpartiet, Steinar Aspli, Senterpartiet, Øyvind Bente og Senterpartiet, Rakel Skarslette, Trondal, SV, Norunn Krokeide, Miljøpartiet, Kirsti Amre Nilsen, Pensjonistpartiet, Pål Sæther Eiden, Høyre, Tormod Overland, Fremskrittspartiet. For Arbeiderpartiets medlemmer så er det Vara Fatima Almanea, Hans Vintervold, Heidi Klokkevold, Bjørn Helmersen og Per Olav Skurdal Hopsø. For Senterpartiets medlemmer så er det Ole Herman Svean, Stian Åkre, Maren Grøtte og Dorthea Elverum som vara. Vara for KrFs medlem Ingrid Marie Hildrum, Johan Dale Fossan, Trygve Gjermstad. For SVs medlem så er vara Oda Amalie Kise Gjertstrøm, Mart Skaugen, Mari Brønseth. For Miljøpartiets medlem så er vara Ronny Angel Løstad, Marita Gustad og Hanne Ferhagen. For Høyres medlem så er vara Ole Jørgen Kjellmark, Ole Hermod Sandvik, Stine Essenstad. For FRP's medlem så er vara Janne Gjørstad Larsen, Nelly Anita Lian og Mats Henriksen. Der er det kommet inn rett, håper jeg, i det som valgutvalget har sendt ut. Vara for Pensionistpartiets medlem Harald Fagervold, Per Ervik og Arne Samskott. Det var hovedutvalg for transport, da hovedutvalg for vei. Der foreslås Hallgeir Grøntvedt Senterpartiet, Bjørn Iversen Arbeiderpartiet, Pål Sture Nilsen Arbeiderpartiet, Ann Inge Lertrud Arbeiderpartiet, Ida Stuberg Senterpartiet, Gunn Iversen Stokke Senterpartiet, Gjertrud Berg Miljøpartiet, Hallgeir Oppdal Rødt, Henrik Kjærulf Høyre, Tove Eivindsen Venstre, Lars Tvete Høyre. Vara for Senterpartiets medlemmer Ola T. Heggem, Kari Åker, Knut Arne Strømøy, Eline Stene og Per Olav Tyldum. Vara for Arbeiderpartiets medlemmer Linda Lindmo, Jan Inge Kaspersen, Bente Andersen, Arnfinn Brekkan og Per Olav Skurdal Hopsø. Vara for Miljøpartiets medlemmer Hanne Ferhagen, Ronny Angel Løvstad og Marita Gustad. Vara for Rødts medlemmer Hanne-Lise Fasing, Ingvild Schmedling og Ronny Kjelsberg. Vara for Høyres medlemmer Amund Lein, Frode Revhaug, Maja Berg og Isabella Wang. Vara for Venstres medlem Odd Vidar Vindbakk, Hanne Meli og Torgeir Anda. Det var hovedutvalg for vei, så er vi på hovedutvalg for utdanning. Det er foreslås Kari Anita Fune, Senterpartiet, Hannemo Bjørnbøtt, Arbeiderpartiet, Vebjørn Gorseth, Arbeiderpartiet. Bente Estil, Arbeiderpartiet, Rasmus Skålholt, Senterpartiet, Bjørn Salvesen, SV, Hegeban Nyholt, Rødt, Lill Harriet Sandene, FRP, August Grøntvedt, Høyre, Siri Holm Lønset, Høyre. For Arbeiderpartiets medlemmer foreslås vara Gaute Børstad Skjervø, Rune Hallstrøm, Ragnhild Kvalø, Hanne Torve, Per Olav Skurdal Hopsø. Vara for Senterpartiet, Astrid Jakobsen, Maren Grøtte, Magnus Delbekk, Alf Magnar Reberg. Vara for Rødts medlemmer Ronny Kjelsberg, Rana Vorkenslin, Stian Skarstad. Vara for SVs medlemmer Siv Furunes, Astrid Kjelsnes, Mats Skaugen. Vara for Høyres medlemmer Maja Berg, Silje Bjørung, Magnar Dalsegg og Einar Eian. Vara for FrP's medlemmer Mats Henriksen, Kim Ruud Petersen og Janne Gjørstad Larsen. Da er medlemmene lagt fram. Så er det i det her forslaget også skrevet inn leder og nestleder, men det er jo det separate valg. For våre del da, så kan jeg bare foreslå, sånn at det er også tatt fra talerstolen, fylkesordfører, for hovedutvalg kultur så foreslås leder Maj-Britt Lages med nestleder av Svein Otto Nilsen og Ingvild Dalsegg. I hovedutvalg næring Terje Sørvik som leder med Torgeir Strøm som nestleder. I hovedutvalg for transport Kari Bjørke som leder med Rakel Skarslette Trondland som nestleder. I hovedutvalg vei Hallgeir Grøntveit som leder og Henrik Kjærulf som nestleder. I hovedutvalg for utdanning Kari Anita Funes som leder og Hannemo Bjørnbøtt som nestleder. Og med det er forslaget fremme. Takk. Da går vi til behandling. Jeg tar dem i den rekkefølgen som valgutvalget har lagt det fram. Så da starter vi med hovedutvalg for kultur. Men er det først en generell debatt, så er det da Hegema Nyholt. Men er det til en generell debatt eller til kultur? Miljøpartiet til kultur? Ja, da er det Hegema Nyholt først, deretter er det Tommy Rinnås. Fylkesordfører. Rødt vil foreslå en alternativ nestleder til hovedutvalg for kultur. Vi foreslår Jan Bøyer Vindheim fra Miljøpartiet De Grønne. Jan Bøyer Vindheim er en kulturpersonlighet, både utøvende og som deltagende. Vindheim har også internasjonale kontakter, kom hjem fra Kurdistan i går, og vil være en god representant på området. Vi velger å stille Jan Bøyer Vindheim opp mot Svein Otto Nilsen. Årsaken til dette er at vi opplever at Nilsen har for tette bånd til demokratene og Sian. I det norske samfunnet i dag så er det sånn at man har en økende rasisme. Det kan være direkte farlig å ikke ha en hvit hudfarge.
Vi opplever også i det norske samfunnet i dag at muslimer redd for å samles til bønn. At de opplever ekskludering fra arbeidsmarkedet, fra boligmarkedet, og at barna opplever mobbing. Dette fortelles fra mange minoritetskulturer i Norge. SIAN og Demokraterna er organisasjoner som sprer hat i det norske samfunnet. Som folkevalgt så har man fått en tillit til deres tillitsverv. Vi ser ikke at det forenlig å ha bånd til SIAN og Demokraterna og samtidig skulle representere Trøndelag i kulturutvalget som nestleder. Vi oppfordrer salen til å fylle egen overbevisning når de stemmer og stemmer for Jan Boje Vindheim som nestleder i kultur. Takk. Da det Tommy Renås der etter Pål Sætreiden. Takk, fylkesordfører. I formannskapsmodellen så er det jo sånn at vi skal være et kollegium. Det er da et flertall, og så er det et mindretall. Og som jeg har skjønt, så er det sånn at det er kun i parlamentarismen at man har begrepet opposisjon og begrepet posisjon. I parlamentarismen så vet vi jo at de som vinner, de får overta makten, tar over, skal vi si, alle posisjoner, og så blir opposisjonen satt i skyggenes dal. Opposisjonen i en parlamentarisk styringsmodell har jo da som formål å slå en kile kanskje i posisjonen, skape nye flertallskonstellasjoner, skape rett og slett et alternativt flertall til det sittende flertallet. Fylkesordfører, som dere la merke til under konstitueringen, så stemte både Rødt og MDG for Tore Sandvik som fylkesordfører og Thomas Iver Hallem som fylkesvaraordfører. Sånn at i dag så er det en situasjon i denne formannskapsmodellen og denne salen at vi har en todelt opposisjon. Vi har da en høyere opposisjon som består av Høyre, Fremskrittspartiet, Pensionistpartiet og Venstre, som ønsker å være et alternativ til den sittende flertallet. Og så har vi da en ekte rødgrønn opposisjon, som er Rødt og MDG. Rødt er jo da rødere enn alle i de rødgrønne flertallet, og MDG er grønnere enn alle i de rødgrønne såkalte flertallet. Fylkesordfører, jeg er bekymret over at ikke vi har klart å få en balansert representasjon. Det representative demokratiet fordrer at vi anstrenger oss til at opposisjonen også har fordelt de nøkkelposisjonene flertallet har gitt etter rimelighet. Det som er tilfellet, fylkesordfører, er jo da at Høyre med sine 14,9% har fått to nestledere og ledere i kontrollkomiteen. Det er da 80% ressurs, samt selvfølgelig den innflytelse de gir å lede kontrollutvalget, å ha nestleder i vei, å ha nestleder i kultur. Og Pensjonistpartiet har da fått nestleder i kultur. MDG, som er nest største opposisjonsparti, har fått 0% og 0% posisjonen da, i forhold til fordelingen i opposisjonen. Og jeg forstår at det her også da har skjedd i samarbeid med posisjonen, sånn at her har man da parkert MDG og Rødt, og satt MDG og Rødt innenfor et formannskapssystem i Skyggenes dal. Det er beklagelig. Vi er da et kollegium, vi har fått ulik oppslutning med valg, og vi skal nå egentlig jobbe konstruktivt sammen. Det er i alle fall ambisjonen til MDG og Rødt, at vi ønsker ikke å skape noe alternativt flertall. Vi ønsker også faktisk spille flertallet enda bedre på rødgrønn politikk i de 4 årene som kommer. For å ta et eksempel, det er en veldig klok politiker som leder, som er ordfører i Inderøya. Hun sitter også i denne sal. På Inderøya så ga Senterpartiordføreren lederen av et utvalg til et opposisjonsparti, til Arbeiderpartiet. Helt eksemplarisk at flertallet i Inderøya klarer å være så raus at man gir en lederposisjon til mindretallet. Det skulle også fylkestinget i Trøndelag ha gjort, skulle faktisk ha gitt en lederposisjon til mindretallet. Men nå får vi bare nøye oss med det som er delt ut, men det som er sterkt beklagelig, det er jo da at flertallet har samarbeidet med kun en del av opposisjonen, altså høyre opposisjon, og ikke klart å ivaretatt rimelighetskrav til representasjon for det nest største opposisjonspartiet, eller parti Rødt. Jeg skulle jo si, en annen politiker er jo kjent for sitatet at vi kunne politikkens ludo, men dette var jo politikkens sjakk. Plutselig ble alle forutsetninger for samarbeid endret sjakkmatt. Ja,
Jeg har erkjent det, men det at vi skal fortsette med det her, det her blir jo bondesjakk det da. Det synes jeg veldig beklagelig. Nå på en måte valget ferdig, velgerne har sagt sitt, og da burde vi som kollegium ha gjensidig respekt for hverandres politiske forskjellige ståsted. Vi burde ha respekt for at vi har fått et votum fra våre velgere, og Miljøpartiet De Grønne skulle da ha fått representasjon i forhold til vår egen vekt. Vi fikk jo da en oppslutning på 6,8%, som gjør at vi da nest største partiet på opposisjonssida, men opposisjonen har da blitt enige om å i alle de her posisjonene til høyrepartiene. Sterkt beklagelig. Derfor så selvfølgelig støtter jo vi da i Miljøpartiet De Grønne at Jan Borg Vindheim bør overta nestledervervet i hovedvalg kultur. Det vil være mest ryddig, det vil stå seg i det langsiktige bildet. Husk at de som i dag sitter i opposisjon kan fort havne i posisjon, eller flertall, unnskyld, fylkesordfører, ved valget i 2023. Så her må man være nøktern, her må man ha god respekt og gode demokratiske spilleregler. De er ikke fulgt, ikke i den boka som jeg har lært meg fylkesordfører. Da det Pål Sætreiden, deretter det Gunn Iversen Stokke. Ja, ordfører, jeg skal ikke kommentere så veldig mye av det siste innlegget, bortsett fra at jeg likte slutten med at de som nå er mindre tar kan komme i posisjon i neste valg. Det synes jeg var kloke ord. Så til det som jeg synes er litt alvorlig, og det er det som representanten fra Rødt legger frem. Det synes jeg er beklagelig at man fremfører på en talestol i fylkestinget på konstituerende møte, der man kommer med antydninger mot enkeltpersoner som etter mitt syn går langt over grensene for det vi burde akseptere. Det synes jeg man ikke burde gjøre. Jeg synes ikke vi burde legge oss på det nivået når vi skal begynne å diskutere politikk, når vi skal prøve å gjøre det beste for Trøndelag fylkeskommune. Jeg synes det er kobling uten belegg. Jeg synes det rammer en enkelt person. Det rammer en enkelt person og hans familie. Det synes jeg ikke er greit. Jeg synes ikke det er en måte vi bør opptre mot hverandre på. Jeg mener at Svein Otto Nilsen uten tvil har de kvalifikasjonene som skal til for å lede våre nestleder i kultur. Jeg mener han er en rett person, og jeg håper selvfølgelig at han får bredest mulig støtte. Takk. Gunn Iversen Stokke, deretter Lill Harriet Sandøyne. Ordfører, jeg støtter representanten fra Høyre i det han sier. Jeg reagerte også når Rødt var på talestolen nå. Det er trakassering rett og slett når en person blir utsatt for uønska negative ytringer som virker eller har som formål til å virke krenkende, skremmende, fientlig, nedverdigende eller ydmykende. Og jeg mener at representanten for Pensjonistpartiet ble det her innlegget fra Rødts representant. Det er viktig at taleren holder seg nøye til den saken vi debatterer, og den del av saken som ordskiftet gjelder. Og det er ikke sånn at representanten som jeg mener henges ut her, er saken. Men det er valg til et verv, og det er partiene selv som bestemmer hvem i partiet som skal beklære det vervet. Dette her er demokrati. Ordfører, jeg ønsker å være tydelig på at forsamlinger eller andre ikke må krenkes i ord eller handling fra denne talerstolen. Klima mellom kollegaene i fylkestinget skal være godt, og vi er vant til å skille sak og person. Det bør vi fortsette med. Svein Otto Nilsen har min tillit. Takk. Lill Harriet Sandøyne, deretter Hege Manjort. Fylkesordfører, gratulerer med valget. Jeg må si det at jeg har satt veldig pris på og vært medlem av det her fylkestinget i mange år, og ikke minst med det gode kollegiet og samarbeidet som jeg føler at har vært i denne sammenhengen. Men med det personangrepet som Rødt nå står for, så ser det ut til at vi nå tydelig går inn i et annet type samarbeidsklima, der det vises en manglende respekt. Som gruppeleder for FRP så har jeg vært kjent med Svein Otto Nilsen de siste 4 årene, og jeg har opplevd den som en engasjert, dyktig
og inkluderende person. Også når han har snakket med folk av annen hudfarge enn det vi flestene i dette fylkestinget har. Men altså som Rødt tydeligvis ser på som et viktig grunnlag da, i denne sammenhengen nå. FRP mener klart og tydelig at Nilsen absolutt er egnet som nestleder i kultur. Og Nilsen har FRP sin tillit og respekt for at man faktisk er demokratisk valgt til dette. Jeg er ikke overrasket, jeg er fylkesordfører, over Rødt sin politikk. Og ikke minst altså partiorganisasjonen som man representerer her. Det ser altså ut som at det viktigste her er at man faktisk har som grunnlag å trampe for folk. Da er det Hegeberg Nyholt, deretter er det Tommy Reinås, og så er det Karin Bjørkøy. Fylkesordfører, dette er ikke et personangrep. Dette handler ikke om kandidaten Nilsens holdninger. Dette handler om tette bånd til organisasjoner som fremmer hat i Norge. Det er politisk, det er mulig, det kan skape litt dårlig stemning å si det høyt, men for Rødt så vil det alltid være sånn at vår lojalitet ligger utenfor denne salen til de som velger oss. Vår lojalitet ligger til de som hver dag opplever trakassering med bakgrunn i sin hudfarge, religion eller etnisitet. Jeg aksepterer ikke å bli kalt trakasserende. Jeg har ikke ytret meg negativt om Nilsen, utover at jeg har sagt at hans bånd til Sian, det vil si å delta på en demonstrasjon med Sian, ikke mot Sian, for Rødt ikke er forenlig med å være nestleder i kulturkomiteen. Takk. Tommy Reinås, deretter Karin Bjørkhaug. Fylkesordfører, for å være tydelig, for oss så går det ikke det her på person. Det her går på de demokratiske spillereglene. Hvordan er balansen i det? Eller snu på det. Hvor skjevt har det blitt? Så det går ikke på Svein Otto i utgangspunktet for vår del. Selvfølgelig så mener vi at Jan Boje Vindheim er en bedre kandidat, men jeg har ikke lyst til å gjøre det her personfokusert. Det her går på det at Høyre opposisjon har tatt alle verv som flertallet har ridd mindretallet. Og jeg registrerer fylkesordfører at det er ingen som har tatt ordet i saken i forhold til vårt hovedanliggende, som går på hvordan skal vi behandle fylkestinget som kollegium, hvordan skal vi behandle mindretall og flertall, og hvordan skal vi forholde oss til at det nest største opposisjonspartiet har blitt parkert i Skyggenes dal da, i forhold til å få de her nøkkelposisjonene. Jeg registrerer til og med det største opposisjonspartiet ikke sier seg enig med undertegnede i at de skulle hatt et lederverv, eventuelt i et hovedutvalg. Så langt er enigheten kommet altså mellom høyre opposisjon og flertallet. Nå har man også fått da to nestledere av hovedutvalg kultur, fylkesordfører Sandvik. Det er også da sikkert for oss å smøre høyre posisjon ytterligere. Vi var ikke klar over at det plutselig skulle bli to nestledere av hovedutvalg kultur. Når vi da gikk for oss å utfordre Svein Otto, så var det fordi vi tenkte det var bare én nestleder. Vi fikk forståelse av at det har skjedd over helga, uten at vi som er som gruppe ledere har blitt orientert om at det fantes to nestledere av kultur, så vi kunne jo selvfølgelig hadde også løftet vår kandidat opp mot Ingvild Dalsegg. Da. Vi har jo en glimrende kandidat i Gjertrud Berg. Men jeg understreker at her er det en tiende enighet. Det er en slags allianse mellom høyre opposisjon og flertallet. Vi har ingen annen måte å tolke det på, ettersom det da er på en måte en helt tøyset her. Og jeg vil ikke bli overrasket om til og med partiet SV nå da vil stemme for pensjonistpartiet som nestleder i hovedvalgkultur, for at man ønsker å da sitte stille i båten. Veldig merkelig, fordi det her er politikk, og det her er viktig, hvordan vi konstituerer oss.
Og jeg hadde vel sagt at det ville vært naturlig at de rødgrønne partiene ville ha støttet Jan Borg Vindheim som kandidat hvis det her hadde vært et fritt valg, uavhengig av de bindingene og de eventuelt korridorsamtalene som har foregått uten min vitne i alle fall. Jeg synes det er sterkt beklagelig at vi ikke klarer å være nullstille og sette et valg, og faktisk da være rimelig og rettferdig med tanke på hvordan fordeler vi posisjoner også i en situasjon, fylkesordfører, hvor opposisjonen har delt seg i to. Karin Bjørkhaug, deretter Per Olav Skurdal Opsø. Fylkesordfører, en del synspunktene til, som har blitt framført her fra representanten Pål Sæter Eiden, Gunn Iversen Stokke og Lill Harriet Sandaune. Og jeg reagerer også på påstand om kobling til Siam. Så har jeg lyst til å si det, fylkesordfører, at fylkestinget, sånn som jeg kjenner og har gjort det siden 2003, har evnet og hatt en veldig god tone for god og respektfull debatt. Så våkna jeg litt, jeg tror ikke at jeg er uenig med representanten Lill Harriet Sandaune, men hun sa det at vi går inn i en ny æra. Jeg tror vi kan være enige om det, at det er ikke noe vi ønsker. Jeg oppfatter heller ikke Lill Harriet sånn. Jeg tror ingen av oss ønsker at vi skal gå inn i en ny kultur for debatt på fylkestinget. Jeg har også lyst til å si at fylkesordføreren har stor ære av at vi har greid å ha en sånn kultur for god debatt. Jeg foreslår at vi bare enes om at vi fortsetter med det, og viser hverandre respekt og raushet, og har god takhøyde for gode diskusjoner her. Takk. Da er det Per Olav Skurdal Hopse. Takk for det, fylkesordfører. Jeg må si meg enig i det som representanten Bjørkhaug avslutta med. Jeg tror det er viktig at vi nå i en ny fylkestingsperiode ved inngangen til det her også setter standard for hvordan vi ønsker å samarbeide på tvers av posisjon og ulike opposisjoner. Fordi vi skal nå i de neste fire årene bygge Trøndelag gjennom at vi som fylkestingsrepresentanter skal ha en god tone og utforme politikk. Vi kommer ikke til å være enige i alt, men måten vi opptrer overfor hverandre på, det er viktig også i politikkutforming, men også i hvordan vi oppfatter som fylkesting utad. Så det tror jeg nok at vi skal få til, men jeg oppfordrer alle til å tenke godt gjennom det også, at selv om vi er uenige i politikk, så er vi kollegaer, og vi skal omtale hverandre på en raus og respektfull måte. Så skal jeg kommentere det som representanten Reinås var oppe og sa når det gjaldt to nestledere i Hovedutvalg for kultur. Nå er det sånn at det her hovedutvalget er i en litt annen situasjon enn de andre hovedutvalgene. Det er mye utadrettet aktivitet, det er mye representasjon, og det er mye reising. Faktisk ganske mye mer enn noen av de andre utvalgene på grunn av det området man holder på med. Både innenfor kultur, innenfor idrett, innenfor friluftsliv og innenfor folkehelse. Og basert på de erfaringene som har vært de siste årene, så er det behov for at det er flere ressurser som inntar toppen i det utvalget. Så det er bakgrunnen for hvorfor det er to nestledere av det utvalget, og ikke i de andre utvalgene. Så med det jeg fikk så før her, så vil jeg bare si det at vi må i det videre ha en god tone. Vi må snakke godt sammen, og jeg vil i hvert fall som gruppeleder for det største partiet være med å bidra til at vi skal få til det. Replikk, Reinås. Takk, fylkesordfører. For det første så må jeg si meg enig med det representanten Hopsø sa til slutt. Og vi har tenkt å virkelig fokusere på å være konstruktiv i fortsettelsen. Men den diskusjonen her må vi ta. Og jeg registrerer da at gruppelederen for det største partiet unnlater å kommentere substansen og hovedkjernen i budskapet mitt, men da heller ønsker bare å legitimere at over helga så er det blitt to nestledere som da har blitt fordelt uten at Rødt og MDG har blitt underrettet, for å si det ganske enkelt. Når det er sagt, jeg ser faktisk at det er helt legitimt at det er to nestledere i hovedvalgkultur, ettersom det er et stort fylke,
Det er mange arrangementer, og da kan det være greit at man har to nestledere å spille på, for å faktisk dekke flere arrangementer. Så det henger på grep. Det som ikke henger på grep, for å gjenta det, det er det at partiet Høyre tar 80% av de 100% ressursene man har fordelt til mindretallet, og Pensionistpartiet 20. Det at Venstre og Pensionistpartiet i Høyreopposisjon blir enige om at hvem skal representere dem i fylkesutvalg, det er et forhold i Høyreopposisjon. Men det, MDG eller Rødt har ikke gitt noe samtykke at vi da skal gi bort nestlederen til, i kultur til Pensionistpartiet for å plise Høyreopposisjon. Det har vi ikke vært med på. Så det som jeg ønsker å adressere og gjenta, det er jo det at når man har todelt opposisjon... Det blir en lang replikk nå, Rinas. Ja, du har rett, ja. Veldig røys på første fylkesting. Vi snakker om røyshet. Nå er det jo sånn, jeg skal passe meg for å bli flåsatt altså, men det er noe sånn at vi har den situasjonen vi har, og så kommer vi til noen andre utvalg her, der vi også skal fordele noen posisjoner, der den, jeg synes jo det er rart om vi skal begynne å kalle den tredje opposisjonen, for da begynner vi med en sånn historiske benevnelse, men der de har fått representasjon, sånn at det her er en kabal som skal legges. Og det er en stor kabal. Og jeg mener at utifra de forutsetningene vi har nå, etter det vi har vært gjennom siden valgnatta, bare for å si det, så er det som ligger på bordet et ganske godt grunnlag for konstitueringen, som jeg mener vi må nå få unnagjort. Da er debatten over. Vi kan gå til valg, og da starter vi med det som det er fremlagt som avtalevalg på medlemmer av de ulike utvalgene, og deretter så velger vi da leder og nestleder. Det er da forelagt og referert da, forslag til hovedutvalg for kultur. Det er tullet bort klubba mi. Der er den. Er det noen som ønsker å stemme imot forslaget til medlemmer med varamedlemmer i hovedutvalg for kultur? Det enstemmig vedtatt. Så er det foreslått Mai-Britt Lagesen som leder av hovedutvalg kultur. Den som støtter det for å holde seg i ro. Den som skal stemme imot det, viser stemmetegn, og en stemmer valgt. Så er det foreslått Ingvild Dahlsegg som nestleder i hovedvalg kultur. Den som støtter det, forholdsregler, som skal stemme imot, viser stemmetegn, en stemmer valgt. Så er det foreslått Svein Otto Nilsen som nestleder. Der er det et forslag også på Jan Bøyer Vindheim. Den som støtter Svein Otto Nilsen forholdsregler, den som støtter Jan Bøyer Vindheim, viser stemmetegn. Jan Bøyer Vindheim har fått 7 stemmer, Svein Otto Nilsen er valgt. Så er det hovedutvalg for næring. Der er det referert medlemmer og varaliste. Den som ønsker å stemme imot det, viser stemmetegn. Enstemmig vedtatt. Der er det foreslått Terje Sørvik som leder. Er det noen som ønsker å stemme imot det, så viser det stemmetegn. Enstemmig valgt. Så er det da Torge Strøm som nestleder. Er det noen som ønsker å stemme imot det, enstemmig valgt. Så er det hovedutvalg for transport. Der er det referert medlemmer og varamedlemsliste. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Det er enstemmig valgt. Så er det foreslått Karin Bjørkehaug som leder. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Hun er enstemmig valgt. Så er det da Rakel Skorslette Tondal som nestleder. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Hun er også enstemmig valgt. Så er det hovedvalg for vei. Den som da, der er det også referert medlemmer og varamedlemmer. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Det er enstemmig valgt. Så er det Halge Grøntvelt som leder. Den som ønsker å stemme imot det, han er enstemmig valgt. Så er det da Henrik Kjærvulf som er nestleder. Han er også enstemmig valgt. Så er det hovedvalg for utdanning. Der er medlemmer og varamedlemmer referert. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Det er da enstemmig. Så er det da Kari Anita Furunes som leder. Noen som stemmer imot det og er enstemmig valgt. Så er det Hanne Mo Bjørnbett som nestleder. Noen som ønsker å stemme imot det og er også enstemmig valgt. Da har vi kommet til sak 87. Valg av fylkesvalgstyre. Per Olav Skogdal Hopse, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Til fylkesvalgstyret så foreslås Thomas Iver Hallem, Senterpartiet som, ja, som leder også da, men for å ta etterpå. Per Olav Skårdal Oppsø, Arbeiderpartiet, Tommy Reinås, Miljøpartiet, Rakel Skårdal Trondheim, SV, Karin Bjørke, KrF, Hege Banyalt, Rødt, Svein Otto Nilsen, Pensjonistpartiet, Pål Sæther Reiden, Høyre, da som nestleder foreslås, Lill Harriet Sandaune, FRP, Tove Eivindsen, Venstre. Personlige varer
For Thomas Iver Hammarheim, Steinar Aspli. For Per Olav Skålopp, så Hannemo Bjørnbett. For Tommy Reinås Kjertelberg. For Rakel Skarsete Trondal, Torgeir Strøm. For Karin Bjørkhaug, Ingrid Marie Hildrum. For Hegeban Nyholt, Hallgeir Oppdal. For Svein Otto Nilsen, Kirsti Amre Nilsen. For Pål Sætreiden, Henrik Særul. For Ilariet Sandøne, Tormod Overland. Og for Tove Eivindsen, Anne Holm. Med det forslaget vi framlagt. Er det flere som ønsker ord i saken? Da tar vi fylkesvalgstyret opp til votering. Den som ønsker å stemme imot forslaget, hvis det stemmer tegn, det er en stemme vedtatt. Den som ønsker å stemme imot, og som leder og nestleder fortsatt, Thomas Ivar Hallem og Pål Sætreiden, er det noen som har andre forslag? Er det noen som ønsker å stemme imot? Dem er også en stemme valgt. Da har vi kommet til sak 88. Valg av administrasjonsutvalg for perioden 2019-2023. Vær så god, Per Olav Skålen Hopse. Det trenger du ikke å referere varelista. Det kan jeg gjøre. Det er mottatt, I administrasjonsutvalget så foreslås følgende 7 medlemmer. Toro Sandvik, Arbeiderpartiet, Rakel Skarsete Trondal, SV, Thomas Iver Hallem, Senterpartiet, Pål Sætreiden, Høyre, Lill Arild Sandaune, FRP, Per Olav Skurdal, Oppsø, Arbeiderpartiet og Tove Eivindsen fra Venstre. Men det er forslaget framlagt. Takk. Og der er vara for medlem 1-5, rekkefølge Terje Sørvik. Terje Sørvik, Marbritt Lagesen, Hannemo Bjørnbet, Karin Bjørkhaug fra KrF. For medlem 2, Torgeir Strøm, SV, også Kjølberg Moen, SV. Vara for medlem 3, Steinar Aspli, Kari Anita Furunes, Ada Arnstad, alle Senterpartiet. Vara for medlem 4 og 7, Henrik Kjærulf, Høyre, Svein Otto Nilsen, Pensjonistpartiet, Ingvild Lasek, Høyre og August Grøntvedt, Høyre. Vara for medlem 5, Tormod Overland, FRP og Terje Setnøy, FRP. Er det noen som ønsker ordet til den saken? Er det noen som ønsker å stemme imot de refererte forslagene? Det er også enstemmig vedtatt. Da har vi kommet til sak 89. Valg av klagenemnd. Oppsø, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Til klagenemnda så foreslås Ann Inge Leirtrø, Britt Tønne Haugan, Mohammed Yahya, Gunnar Singsås og Tor Erik Jensen, med Ann Inge Leirtrø som leder og Britt Tønne Haugan som nestleder. Men det er forslaget framlagt. Ja. Og der er da vara for medlem 1-3, Pål Sture Nilsen, Arbeiderpartiet, Johan Dale Fossan fra Kristelig Folkeparti, Mariell Toven fra Senterpartiet. Vara for medlem 4 og 5, Torgeir Anna Venstre og Mikael Mobyr Høyre. Er det noen som ønsker å stemme imot det framlagte forslaget til medlemmer og varemedlemmer? Det er en stemme vedtatt. Den som da er foreslått som leder er Anning Leirtrø. Er det andre forslag? Noen som ønsker å stemme imot? Og er valgt, så er Britt Tønne Haugan fra Senterpartiet som nestleder. Er det andre forslag? Noen som ønsker å stemme imot? Hun er også enstemmig valgt. Da har vi kommet til valg av eldre råd. Der er det Hopsø som ønsker ordet. Der må det også refereres til det som skal velges som leder også, er det ikke det? Nei, det konstituerer eldrerådet selv, fylkesordfører. Til eldrerådet, og beklager at det tok litt tid med denne valgutvalget, fordi det var noen råd vi måtte lande helt før vi kunne legge frem det. For eldrerådet så foreslår valgutvalget at det består av Jostein Økdal, Laila Rol, og da våre fra fylkestinget, Ann Inge Leirtrø og Kirsti Hamre Nilsen. Så representant nummer 5, Hildur Falmur, 6, Egil Haugbjørg, 7, Berit Kappelrud, 8, Sveinung Gundersen og 9, Åge Bormann. Og vara for Jostein Økdal, Rolf Inge Furuhaug, for Laila Rol, Ågot Glosse, for Ann Inge Leirtrø fra Ås, Jan Boje Vindheim, for Kirsti Hamre Nilsen, Tor Erik Jensen, for Hildur Falmur, Brynne Laugen, for Egil Haugbjørg, Johannes Brandsegg, for Berit Kappelrud, Karin Talmo, for Sveinung Gundersen, Ann Harald Bjørnøy og for Åge Bormann, Arne Silseth. Og det her er basert på forslag fra pensjonistorganisasjonene selv. Men det er forslaget framlagt. Takk. Da spørsmålet om det er noen som ønsker ordet. Er det andre forslag i saken? Er det noen som ønsker å stemme imot det framlagte forslaget? Det er også enstemmig valgt. Da har vi kommet til sak 91. Rådet for likestilling av mennesker med nedsatt funksjonsevne i Trøndelag. Per Olav Skurdal Hopsø.
Det er bra, det her er bare hvert fjerde år. Råd for likestilling av mennesker med nedsatt funksjonsevne foreslås. Jan Boje Winne, Miljøpartiet, Åsa Kjølberg Moen, SV, Øyvind Bentås, Senterpartiet, Lill Harriet Sandaune, Fremskrittspartiet. Fra organisasjonene, basert på deres egne forslag, Aksel Gunnar Olsen fra SAFO, Martine Eliassen fra SAFO, Lars Morten Lersven fra FFO, Ann-Sissel Jørgensen fra FFO, Asbjørn Hellem fra FFO. Vi foreslår også Jan Boje Winne som leder, og Åsa Kjølberg Moen som nestleder. Som vara for Jan Boje Winne, Hanne Ferhagen fra Miljøpartiet, nei, det skal stå Gjertrudberg. Så det må fylkesordføreren notere seg. Det er ikke korrekt utgave. Gjertrud Berg som vara for Jan Bøyer Vindheim til rådet. For Åsa Kjømme Moen, Ann Inge Lertrø som vara, for Øyvind Bentås, Karin Bjørkøy som vara, og for Lill Harriet Sandaune, Tormod Overland som vara. For Aksel Gunnar Olsen, Gunnhild Elin, for Martine Eliasson, Steinar Mikkelsen, for Lars Morten Lersven, Anna Elise Oppheim, for Ann-Sissel Jørgensen, Astrid Nilsen Skauge, og for Asbjørn Hellem, Lars Volmo, med det forslaget lagt fram. Takk. Er det flere som ønsker ordet i saken? Det er det ikke. Da er det referert et forslag, og da merker folk at det er Gjertrud Berg og ikke Hanne Førhagen som er vare for Jan Boje Winne. Er det noen som ønsker å stemme imot det fremlagte forslaget med den korrigeringen? Det er det ikke, og det er også enstemmig vedtatt. Da har vi kommet til valg av integreringsutvalg for perioden 2019-2023. Per Olav Skurdal, observasjon. Takk for det. Til integreringsrådet fra Fylkestinget så foreslås Hege Boa Nyholt fra Rødt, Guri Heggem fra Senterpartiet, Isabella Wang fra Høyre og August Grøntvedt fra Høyre. Vara for de her er Ismail Saladelmi fra Arbeiderpartiet for Hege Boa Nyholt, Ola Husa Risan fra Senterpartiet for Guri Heggem, Kjetil Utne fra Høyre fra Isabella Wang og Anna Almli eller Konstanse, jeg vet ikke om vi skal, det her må vi lære oss etter hvert, det blir en tilpassing for Høyre. For de eksterne medlemmene så foreslås Kristoff Orlianski, Kerim Kara, Ranim Koya, Almas Tesfagabr Teklai og Abdulbasit Al-Kalf som de medlemmene. Og så kan fylkesordføreren få referere vara. Og da er det vara for Kristoff Orlanski er Motas Al-Fajri. Og så er det vara Yasin Mohamed Elmi, Ahmed Karis. Og så er det for nå gikk det litt sur på linja der da. Amin Said og Astier Seifu Hasmelars, Natalia Daroska, Hanna Maros, Saba Elfadi Safadin, Ricardo Rugama og Ali Hussein Al-Mohammad. Er det noen som ønsker ordet? Er det noen som ønsker å stemme imot det fremlagte forslaget? Det er også enstemmig vedtatt. Så har vi kommet til sak 93, valg av trafikksikkerhetsutvalg. Per Olav Skurdal, observasjon. Takk for det, fylkesordfører. Trafikksikkerhetsutvalget, der er det sånn at man skal foreslå tre representanter fra, eller medlemmer fra hovedutvalg vei, to fra hovedutvalg transport, et fra hovedutvalg utdanning og et medlem fra fylkesutvalget. Der er det forslag på Hallgeir Grøntvedt, Senterpartiet fra hovedutvalgvei, Tove Eivindsen, Venstre fra hovedutvalgvei, og Pål Sture Nilsen, Arbeiderpartiet fra hovedutvalgvei, med vara Gunn Iversen Stokke for Hallgeir Grøntvedt, Anna Holm fra, for Tove Eivindsen, og Bjørn Iversen for Pål Sture Nilsen. Så er det medlemmer fra hovedutvalgtransport, Karin Bjørkhaug, med vara Kristian Torve, Rakel Skårsle Trondal, med vara Ina Kollerud Pedersen. Fra hovedutvalg for utdanning så foreslås Vebjørn Gorseth, Arbeiderpartiet, med, der står det jo to navn, det skal være Hege Bad Nyholt, ikke Rasmus Skålholt. Fra Rødt, og medlem fra fylkesutvalget, Lill Harriet Sandaune, med vara Tormod Overland. Der foreslås leder Karin Bjørkhaug, med nestleder Hallgeir Grøntvedt. Takk. Da spørsmålet, er det flere som ønsker ord i saken? Er det noen som ønsker å stemme imot forslaget på medlemmer som referert? Det er enstemmig. Så er det forslag på Karin Bjørkhaug som leder, og Vebjørn, nei, og
Halge Grøntvedt som neste leder. Er det andre forslag? Er det noen som ønsker å stemme imot? De er også valgt. Så har vi kommet til valg og forretningsutvalg. Per Olav Skurdal Hopsø, vær så god. Der har vi forslag på 12 medlemmer, der medlem 1 er da enten fylkesordfører eller fylkesvaraordfører, fordi den funksjonen skal sitte i forretningsutvalget. Så forslag på Per Olav Skurdal Hopsø av Arbeiderpartiet, Thomas Iver Hallheim fra Senterpartiet, så det betyr at hvis fylkesordføreren møter i møte, så møter Thomas som Thomas. Hvis fylkesordføreren ikke møter i møte, så møter Thomas som fylkesvaraordfører. Steinar Aspli fra Senterpartiet, Tommy Reinås Miljøpartiet, Rakel Skarslete Trondal SV, Karin Bjørkhøy KrF, Hege Banyholt Rødt, Svein Otto Nilsen Pensjonistpartiet, Pål Sæther Eiden Høyre, Lill Harriet Sandene FrP og Tove Eivindsen Venstre. Det er forslaget framlagt. Det er flere som ønsker ordet i den saken. Er det andre forslag? Da tar vi det opp også med funksjonen ordfører og varefører som leder. Det er egentlig helt feil å skrive fylkesordfører slash varefører, for det møter kun fylkesordfører. Hvis fylkesordfører med mitt navn ikke møter, så er det fylkesordføreren som møter. Så vi stryker fylkesvaraordfører. Ja, da blir det da punktvis votering. Er det noen som ønsker å stemme imot? Nei, Thomas, du rakk ikke. Det er enstemmig vedtatt. Så er det da valg av medlemmer, personlige varamedlemmer, leder og nestleder til styret for de fylkeskommunale fagskolene i Trøndelag. Vær så god, Per Olav Skurdal Hopsø. Jeg har i hvert fall fått et papir på det. Kan du låne det? Takk for det. Så foreslår jeg at vi må ta en pause for KS, for vi må bare få avsjekket en liten runde. Det er skoleutvalg før det, skjønt. Nei, det kommer tilbake til funksjonsfører. Valg av medlemmer, personlige varemedlemmer, leder og nestleder til fagskolestyret. Der foreslås det som medlem 1, som da er leder av hovedutvalg for utdanning, Kari Anita Furunes, med personlig varemedlem Siri Holm Lønnseth. Medlem 2, som da er leder av hovedutvalg for næring, Terje Sørvik, med personlig varemedlem Torgeir Strøm, som da er nestleder i hovedutvalg for næring. Så er det jo sånn at i inneværende periode så har styret i fagskolen bestått av leder og de to nestlederne av hovedutvalg for utdanning. Og det foreslår vi at det prinsippet fortsetter, sånn at nestlederen for hovedutvalg utdanning også sitter i fagskolestyret. Derfor har jeg foreslått Hannemo Bjørnbeth, nestleder av hovedutvalg for utdanning, som medlem nummer 3, med personlig varemedlem Lill Harriet Sandaune. Det vil si at i innstillingens punkt 2 når vi skal velge, og 3 når vi skal velge styreleder og nestleder, så foreslås da Kari Anita Furunes og Terje Sørvik. Det er forslaget fremme. Kan jeg få tilbake? Ja. Det sender ut på mail. Da er forslaget referert. Er det andre som ønsker ordet i saken? Er det noen som ønsker å stemme imot forslaget? Det er enstemmig. Da er det valg av medlemmer til skoleutvalg, og er det sånn at det var et ønske om å utsette inn saken? Da er forslaget at vi utsetter saken. Er det noen som ønsker ordet til utsettelsesforslaget? Er det noen som ønsker å stemme imot utsettelsesforslaget? Det er en stemme vedtatt. Så var det ønske om en pause, før man kan gå på KS. Hvor lang pause da? Sist var det jo veldig treffsikker på tida. Du, skal du ha med deg flere? Skal du... 10 minutter. Da er vi tilbake når den lange viseren står på 7.
Please take your seats. Fasten seatbelts. Rett opp stolen og ta opp bordet. Da har vi kommet til valg av representanter til KS-organene for perioden 2019-2023. Der ønsker da Per Olav Skurdal Opsø ordet. Takk for sist. Takk for det, fylkesordfører Tore Oskar Sandvik. Til KS fylkesmøte så er det nå da sendt ut et forslag. Der har vi forholdt oss til at det er jo 15 utsendinger til fylkesmøtet fylkeskommunen har, og vi har foreslått at det er de 15 som sitter i fylkesutvalget, med unntak av at Senterpartiet har gjort et lite skifte og satt inn Steinar Aspli på utsending nummer 7, og Ada Arstad er da første vara. Så medlemmene altså: Tore Sandvik Arbeiderpartiet, Marbritt Lagesen Arbeiderpartiet, Terje Sørvik Arbeiderpartiet, Hanne Moe Bjørnbøtt Arbeiderpartiet, Gunn Elin Høgli, ja, jeg er jo ut forresten. Det er andre årsaker til. Thomas Iver Andheim, Senterpartiet, Steinar Aspli, Senterpartiet, Hallgeir Grøntvedt, Senterpartiet, Karian Nytta Furnes, Senterpartiet, Pål Sæther Reiden, Høyre, Henrik Kjærulf, Høyre, Lill Harriet Sandaune, FrP, Tommy Reinås, Miljøpartiet, De Grønne, Rakel Skarslette, Trondal, SV og Tove Eivindsen, Venstre. Så skal fylkesordføreren få den hyggelige oppgaven med å referere vara. Så er det forslag til KS sitt landsting. Der har fylkeskommunen 6 utsendinger. Der foreslås Tore Sandvik Arbeiderpartiet, Marbritt Lagesen Arbeiderpartiet, Thomas Iver Hallheim Senterpartiet, Steinar Aspli Senterpartiet, Pål Sæther Reiden Høyre, Lill Harriet Sandaune FrP. Vara for utsendingen 1 og 2: Torgersrøm SV, Terje Sørvik Arbeiderpartiet, Hanne Moe Bjørnbøtt Arbeiderpartiet og Gunn Elin Høgli Arbeiderpartiet. Vara for utsending 3 og 4: Rakel Skarslette Trondal SV, Karian Jittet Furune Senterpartiet, Hallgeir Grøntvedt Senterpartiet og Ada Arnstad Senterpartiet. Vara for utsending 5 og 6: Henrik Kjærulf Høyre, Tormod Dovland FrP, Ingvild Dalsegg Høyre og Tove Eivindsen Venstre. Takk for kursføret. Vær så god. Da skal fylkesordføreren referere varelista til KS fylkesmøtedelegatene. Vara for medlem 1-5: Alle Arbeiderpartiet, Kristian Torve, Ina Kolderud Pedersen, Vebjørn Gårdseth, Ellen Høgenberg Strønning, Knut Ring, Marit Bjerkeås, Pål Store Nilsen. Vara for medlem 69: Alle Senterpartiet, Ada Arnstad, Randi Dille, Rasmus Kårholt, Ola Husa Risan, Øyvind Bensås og Guri Heggem. Vara for medlem 10-12 og 15: Ingvild Dalsegg Høyre, Tormod Overland er det Høyre? Nei, FRP. FRP, ja. August Grøntvedt Høyre, Svein Otto Nilsen Pensjonistpartiet, Anne C. Holm Venstre og Anna K. Almli Høyre. Det rettes det til protokollen. Så er det vara for medlem 13: Gjertrud Berg, Miljøpartiet, Hallgeir Oppdal Rødt, Norunn Krokeide Miljøpartiet. Vara for medlem 14: Torgeir Strøm SV, Åsa Kjølberg Moen SV og Bjørn Salvesen SV. Ellers så var det referert til landstingsdelegatene. Er det noen som ønsker å stemme imot det fremlagte forslaget til fylkesmøtedelegatet? Det er med valgt. Så er det forslag til landstingsdelegatet med vara som er referert. Er det noen som ønsker å stemme imot det? Det er også en stemme valgt. Så var vi kommet til sak 98. Forretningsorden for fylkestinget, fylkesutvalget og hovedvalgene. Der er det en innstilling fra fylkesutvalget. Er det noen som ønsker ordet? Er det noen som ønsker å stemme imot innstillingen? Det er også en stemme vedtatt. Så er det, har vi kommet til sak 99. Der er det forslag fra Tove Eivindsen og Per Olav Skurdal Opsø. Opsø får ordet først. Deretter Tove Eivindsen. Takk for det, fylkesordfører. Det er jo fylkesutvalgets innstilling som ligger til grunn. Vi har forslag i tillegg til det i punkt 2.1. Det er at, og etter en endring i kommuneloven der de her rådene som vi nå tidligere i dag har konstituert får en høyere status i den loven, foreslår at leder i trafikksikkerhetsutvalget godtgjøres med 10%, og det beregnes ut fra en nivå på heltidsgodtgjøring. Det samme med leder av integreringsrådet godtgjøres med 10%, leder i eldrerådet godtgjøres med 10%, og leder i rådet for likestilling av mennesker med nedsatt funksjonsevne godtgjøres med 10%. Men det er forslaget fram. Tove Eivindsen.
Tusen takk, fylkesordfører, og gratulerer med gjenvalg. Vi har to forslag. Det første om, fra, som gjelder UFU, Ungdommens fylkesutvalg, er sammen med FRP. Det er rett og slett fordi at det var med et notat i sakspapiret våre der det lå et forslag å godtgjøre Ungdommens fylkesutvalg for sine møter, men det er ikke tatt inn i det forslaget som er fremlagt for fylkestinget, så det er i grunn bare en teknikalitet for at vi faktisk behandler det som er rådet etter den, i den notatet. Så jeg formulerte det ganske dårlig da, fordi at nederst på forslag til godtgjørelse så står det at rådmannen har full makt til å gjøre redaksjonelle endringer. Men jeg kan jo lese opp det som jeg har klippet og limt på et vis. UFUs medlemmer og varemedlemmer får 700 kroner i møtegodtgjørelse for møter over 5 timer, og kroner 500 for møter under 5 timer. Tapt arbeidsfortjeneste bør dekkes, men da mot dokumentasjon fra arbeidsgiver. Så det var det ene forslaget vårt. Det andre forslaget vårt har tilløp til politikk, for det har vi ikke hatt så mye av i dag. Vi har jo mest snakket om posisjon. Det var opprinnelig tenkt som et vedheng på rådmannens sitt forslag som gikk på å velge rimeligste reisemåte, men så har jo den setningen blitt slettet i fylkesutvalgets behandling, så dermed så foreslår vi en ny setning, nemlig at transport skal fortrinnsvis skje på mest mulig klima- og miljøvennlig måte når det ikke innebærer vesentlige ulemper. Og med vesentlige ulemper så mener jeg at jeg antyder ikke at folk skal rusle fra Rørvik til Røros eller Lunte fra Lekka til Løkken. Altså, vi må bruke bil når vi må bruke bil, eller videre når vi bruker videre. Men klart, for eksempel det å velge toget selv om vi må vente i tre kvarter, som kanskje kan være klimamessig like stilt med bil med de togsettene vi har nå, så sparer vi likevel bilkjøring i den forstand at bildekk er den største kilden til mikroplast i Norge. Så jeg mener det at med de signalene som fylkestinget har sagt før, så skal ikke hvordan vi oppfører oss i godtgjørelsesreglementet kun handle om penger. Det skal også legge, eller gi oss selv et signal om at vi skal velge klima- og miljøvennlige transportløsninger i vår virksomhet som politikere, selv når det kan være litt glande plunder og heft. Så det håper jeg at dere andre er med på. Takk. Er det flere som ønsker ordet? Hoppsø. Jeg skal bare ta ordet til en litt sånn forvirring, kanskje, for at representanten Evensen var opp her nå og sa at det sto i innstillingen at fylkesrådmannen har fullmakta til å gjøre redaksjonelle endringer. Det er jo ikke korrekt, fordi at den innstillingen som ligger til grunn for behandling av saken her er fylkesutvalgets innstilling fra 1. oktober. Det her er noe som vi, jeg tror forretningsutvalget er nødt til å ta opp igjen med administrasjon, fordi at det kan ikke være sånn at det er saksdokumentene som sendes ut, og det første saksdokumentet du trykker på, er fylkesrådmannens innstilling, når det er fylkesutvalgets innstilling som skal ligge til grunn. Sånn at det må ikke være noe tvil om hva er det som er innstillingen. Sånn at innstillingen her er altså fylkesutvalget, og hvis den må fremmes formelt, så gjør jeg det i hvert fall det nå, for det er det som ligger til grunn, men det er endringene som er foreslått. Du har fokus utvalgets innstilling i mitt papir. Da er det sånn at det er et innstilling fra fylkesutvalget. Er det noen som ønsker å stemme imot den innstillingen? Det er enstemmig. Så er det et tillegg til fylkesutvalgets innstilling som er foreslått av Per Olav Skoldal Hopsø angående godtgjøring av de ulike utvalgene. Er det noen som ønsker ordet til det? Er det noen som ønsker å stemme imot? Det er enstemmig. Så er det da fra Tove Evinsen angående UFU. Er det noen som ønsker å stemme imot det, som er en viss stemmetegn? Det er enstemmig. Så er det forslaget fra Tove Evinsen angående godtgjøring til folkevalgte og partigrupperne. Det var behandlet i fylkesutvalget, og der bestemte man seg for å ikke ha det med, på grunn av at det kunne medføre en del misforståelser knyttet til praktisk reisemåte. Og at man har tillit til at representantene velger den mest praktiske reisemåten også hensyn tar det. Så da vil jeg si at den som da støtter Tove Evinsen sitt forslag må vise det ved stemmeteng aktivt. Det har fått 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stemmer. Det er ikke vedtatt. Da er det ikke noe mer på... Nå blarer jeg, men det er tomt for saker.
Er det noen som har en interpellasjon på laget, kanskje? Da er det sånn at da er det neste på programmet på dagsorden er lunsj, og så er det da fotografering klokka ja, senest 5 på 6. Må folk være til stede i ved Erkebispegården. Ved museet, ja. Hvis dere går inn i Erkebispegården, det helt umulig å ikke oppdage at det står en del fylkestingsrepresentanter der. Så kan vi også da merke oss at representanten Hallgeir Opdahl fra Rødt, han har bursdag i dag. Så han kan ikke gratulere med ovasjoner og rop etterpå. Ja, da er det ikke noen andre beskjed å gi. 5 på 6 ved inngangen til Erkebispegården. Gjerne fortsette å hente iPader og bruke tida på å få på plass det. Så er det fylkesfagstyret som skal møtes på møterom kvarts. Umiddelbart. Da er møtet her bare.